Och sitt roligt nu, sitt roligt nu. Ja, bra. Det är lite kallt idag. Jag tror att vi ska hämta ditt vete. Vad kunde du ha gjort det? Nej. Oh. Jo, kanske. Ja. Vi får se på nu på det. Ser du fuggeln? Ser du fuggeln där uppe? Här du, ja. Åh. Jag tror kanske du ska få prova att stå lite själv. Åh. Gillig.
litt om den. Så legg den del i to, Torbjørn. Vet du hva du skal gjøre etterpå? Ja, men skal du ned og henge? Vi må jo kunne kutte. Ja, ja, ja. Vi kan klippe alt etterpå. Ja. Hun sa jo at det var lurt å ha korte snutter. Ja, for at jeg vil... Hva dere har planlagt at mora skal si? Da skal jeg si sånn dull... Det må være sånn gutti, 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 og så ta han opp. Okay, og så holde den inne her. Ja, men det vi gjør nå, vi går... herregud! Vi går... Men da tar vi etterpå. Først tar vi det her. Du har ikke problemer med fysisk kontakt med kameraet. Ja, men skal ikke stikke den i halsen min? Nei, altså, hvis du holder kameraet her, da, så filmer jeg over nakken. Ja, sånn, da. Hvor tar du med den? Ja, den må jeg kanskje ha noe fremme. Ta og legg den del i to, på boka. Skal jeg trykke på skjut her nå, eller? Nei, vei. Det blir ikke sånn. Går ikke an, eller? Nei. Men hvis du legger noe annet på andre siden. Da må du ha dobbelt. Det tar jeg lyd, da. Nei, men sånn, det er perfekt. Da vi mest timmel og litt skjær. Ok. Hei, kom hit! Så dårlig! Du må se inn i kameraet. Her har vi filmstjerne med handa. Fin fart. Men du, nå står jeg Rick her enda. Ja, jeg tror det. Da knuses det etter det. Vent, jeg sier fra ferdig gang når du skal slippe det. Ja, bare slapp. Du har ikke helt tusen biter.